Nå tar jeg din. Det er så god, ja. Sjakk! Ja, du spiller ofte. Viktig at du sier det sånn at Espen får med seg. Skal vi si det? Så morsom du er, Ege. Publikum. Jeg angriper med kongen, ja. Det er tøft. Det er ingen vei tilbake. Da må jeg flykte, skjønner jeg. Så det er jo litt teit, da. Jeg liker ikke det. Jeg behøver ikke flykte. Nei, du trenger ikke det. Jeg ser det. Jeg tror det er fornuftig. Fursen, eller det. Sett den der. Sett den der, ja. Sett den i sjokk, det er bra. Det ville du ikke gjort. Hadde jeg ikke tenkt, så ville jeg gjort det. Men skal vi se, det eneste du gjør der, er jo også... Nei, du kan ta det. Arne. Hæ? Det hører ikke naket opp i hodet ditt. Vi satser alt på et kort, Arne. Den der er tøft. Der kan jeg fort bli sjakkmatt. Men det vil si at jeg må matte deg først. Du må i hvert fall flytte meg rundt en del ganger. Jeg bør matte deg først. Der tar du meg, men jeg må jo... Ja, jeg er sikker på at det er videre. Vi satser her, vi satser. Kjapp, kjapp. Så bare gjør en åpning. Det var jævlig dumt, ikke sant? Hvor er det ikke der? Det er bare forover med det smakk. Så tenkte du ikke der. Ok. Ja, men du kan matte med det nå. Kjapp. Du har matte med det nå. Matt? Ja. Hvorfor det nå? Nei, veldig bra! Hvorfor det, ja? Ja, bra. Han kan... Dronning kan gå både diagonalt og rett frem. Ja, hva er en kommentar? Den trengte jeg. Hva føler du da, Espen? Det var vel da, det er